Nå skal vi snakke litt om rette linjer. Ligningen for ei rette linje, det er y er lik ax pluss b. A og b, det er bare tall eller konstanter. I denne ligningen så kaller vi a, det tallet som står ved siden av x, for stigningstallet til den rette linja, og b kaller vi for konstantleddet. Nå skal jeg skrive opp noen ligninger, og så skal dere tenke over om det er ligningen for en rette linje jeg har skrevet opp, eller om det ikke er det. Y er lik 2x minus 1. Er det ligningen for en rett linje? Ja. Vi har 2 som er stigningstallet vårt, og så har vi minus 1 som er konstantleddet vårt. B kan altså være både positivt og negativt. Y er lik minus 3x pluss 3. Er det ligningen for en rette linje? Ja, minus 3, det er stigningstallet vårt, og 3, det er vårt konstantledd. Her ser vi også at stigningstallet a kan både være positivt og negativt. Y er lik en halv x pluss 1. Er dette ligningen for en rette linje? Ja, her er stigningstallet en halv, og det vil si at stigningstallet trenger ikke nødvendigvis være et helt tall. Det kan også være brøk eller desimaltall. Og konstantleddet er 1. Y er lik 3. Er det ligningen for en rette linje? Ja, dette er også ligningen for en rette linje. Her kan vi alltid tenke oss at det står 0x pluss 3, så stigningstallet vårt her er 0, og konstantleddet vårt er 3. Y er lik 2x i andre pluss 1. Er det ligningen for en rette linje? Dette er ikke ligningen for en rette linje, og det er fordi at vi har x i andre her. Og med en gang vi får x i andre eller x i tredje og så videre, så er dette ikke lenger en rett linje. Vi tar vekk den. Rette linjer, de kan vi tegne opp i et koordinatsystem. La oss starte med å se på denne ligning nummer 4 her, hvor stigningstallet er 0. Hva betyr det at stigningstallet er 0? Jo, det betyr at linja hverken stiger eller synker. Og konstantleddet her er 3, og konstantleddet det finner vi på y-aksen her. Så denne linja som hverken stiger eller synker, hvis vi skulle tegnet den opp i et koordinatsystem, så hadde den sett sånn ut. Her har jeg tegnet opp linjene som tilhører ligningene 1, 2 og 3. Men hvilken tegning tilhører hvilken ligning? Er det en god måte å finne ut det på? Da har jeg lyst til å starte med å se på konstantleddet B. Konstantleddet, det er der som linja skjærer y-aksen. Hvis vi ser på den første tegningen her, linja skjærer y-aksen når y er lik 3. Hvilken ligning har 3 som konstantledd? Jo, ligning 2. Neste tegning, linja skjærer y-aksen når y er lik minus 1. Konstantleddet her er altså minus 1. Hvilken ligning har konstantledd lik minus 1? Jo, det er ligning nummer 1. Nå skal jeg vise dere hvordan vi ut ifra en tegning kan finne stigningstallet. Hvis vi ser på den første linjen vår. For å finne stigningstallet, så vil jeg sette pennen min et eller annet sted på linja. Nå velger jeg å sette pennen min her. Når vi skal finne stigningstallet, så går vi 1 enhet i positiv x-retning. Og så må vi finne tilbake til linja, og i dette tilfellet så må vi gå nedover for å finne linja. Og da får vi et negativt stigningstall. Vi gikk ett steg i positiv x-retning, og så gikk vi 3 steg nedover. Og da er stigningstallet minus 3. Og det passer overens med stigningstallet her. Så vi har konstantleddet, som er 3 her oppe, og så har vi stigningstallet vårt, som er minus 3. Da ser vi på neste graf. Jeg vil finne stigningstallet, så jeg plasserer pennen min et sted på linja.
Jeg velger å starte her, og så går jeg ett steg bort, en enhet i positiv x-retning, og så må jeg finne tilbake til linja, og da må jeg gå opp. Og hvor mange steg går jeg opp? Jo, 1, 2. 2 enheter opp. Så stigningstallet her er 2, og det stemmer overens med det vi har i ligning 1. Konstantleddet er minus 1. Stigningstallet er 2. Nå valgte jeg et tilfeldig sted på linja. Jeg kan velge et hvilket som helst annet sted. La meg velge helt her nede, for eksempel. Jeg går 1 enhet i x-retning, og så går jeg 2 enheter opp. Så dere ser det at uansett hvor jeg plasserer pennen min på linjen, når jeg går 1 enhet bort, så må jeg gå 2 enheter opp for å komme til linja igjen. Det dere kan gjøre, det er å se på tegning nummer 3 her, og tenke over hvordan dere ville funnet stigningstallet til den linja.